You and your team are now be tested in a life-saving combat first aid using only the equipment issued by the organizer. Go, go, go! Her nå så det jo en internasjonal førstehjelpskonkurranse som del av hele Milcom. Og dette da vanlige soldater med helt normale førstehjelpskunnskaper som nå tester seg i en veldig kompleks situasjon. Her det altså, scenariet at man i Afghanistan. Det en konvoi på vei til et fredfullt oppdrag, og så går det da av en bombe i veikanten. Og i bilen det fire stykker, som veldig ofte og de får da fire kaoser så de skal prioritere. Og det faktisk vanskelig også for en veldig avansert førstehjelper. Så det en stor oppgave de står overfor. Og så det da profesjonelle dommere som skårer utifra hva de forventes å gjøre. Så får de minuspoeng hvis det livstruende ting de overser. Men for øvrig så får de plusspoeng når de gjør ting riktig. Markørene i hovedsak fra Forsvarets sanitetsskole på Sessholmen. Også noe fra garden, vet jeg. Men alle sammen har opplæring i førstehjelp, og en egen tropp som maskerer, altså lager markørene troverdige, og de skikkelig gode. I'm Staff Sergeant Dunbar, Cadet Lopez, Chief Fredericks. We're team number 13. I guess you call it Team Dunbar. The scenario was really good. I've been overseas once, and that scenario actually matches up with some of the things I've seen. So, within the scenario, we communicated very well, and it seemed to go pretty good. So the scenario itself was pretty real-life based. So you think you're going to first place in the Milcom? Well, we always want to go first place. Honestly, there's no thinking about it. We're America. I mean, come on.